2006. Ja, det året kommer aldri til å glemme. Da jeg gikk videre I Melodi Grand Prix Junior. Så gikk det 5 år, og så slo jeg faktisk enda som basketstjerne. Og på kvelden da, så jobber jeg som musikalartist. Beste minne, sier du? Ja. Det må jo ha vært den gangen det ble fred på jorda, det. Ja, for noe bedre enn det kan jo ikke skje. Lås og slå Men bakom skyen Der himmelen alltid blå Det må jeg kutte, ikke sitte